arrangement hvor vi kobler flyselskaper, kobler folk som jobber på destinasjonsselskaper, og rett og slett jobber med trafikkutvikling og legger forhold til rette for å gjøre Norge spennende og sikre og påvirke at vi får flyruter til Norge. Det også hvor industrien da samles. Vi har hatt mange spennende paneldebatter. For det første så går det på hva står industrien overfor? Hva slags langsiktige oppgaver må vi løse? Hva slags kortsiktige oppgaver står vi i nå i forhold til at vi skal jobbe med å komme oss opp etter pandemien? Discussions, a lot of just simple interaction in a world past pandemic, which is important for us.